Å velge utdanning er et av de viktigste valgene du gjør i livet. Din utdanning påvirker hvor du bor, hva du tjener, livskvalitet, fritid og hvem du møter på din vei. Hva har samfunnet behov for? Hva vil familien min? Tjener jeg bra? Får jeg faktisk jobb? Og hva er det jeg helst vil? For å få noen ideer kan du spørre deg selv. Vil jeg jobbe ute eller inne? Med mennesker eller maskiner? Bo i byen eller på landet? 8-16 eller turnus? Snakk med noen som kjenner deg godt. Utforsk mulighetene dine og bestem deg for hvordan du skal nå målet ditt. Hva skal du bli? Se mer på utdanning.no.